Her blir en ny plate spilt inn. En prosess som både er artig og krevende. Det er jo alltid en sånn konsentrasjonsmaraton, sånne plateinnspillinger. Men vi tror vi er veldig godt fornøyd. Vi er jo midt oppi der, så at vi får noe å høre nå, men vi tror vi har det. Det blir plateslipp under Trondheim Kammermusikkfestival. Publikum på Dokkhuset vil få høre vakre dødssanger fra den rykende ferske plata. Det er helt naturlig, synes jeg, at en sånn festival som på mange måter står for det samme som vi står for. Kammermusikk som er en litt sånn sjangeroverskridende og som har en litt sånn frisk profil, som tør å gjøre det litt på nye måter, for det her er jo... Det her er jo musikk som er arrangert på, spesielt for denne besetningen og sånt, som er, det vil liksom ta oss ganske store friheter med det originale, så det er liksom helt naturlig valg for oss. Og så selvsagt at Trondheimslinken, at vi er også et Trondheimsbasert ensemble, så da var det helt perfekt å få gjøre det på Kammermusikkfestivalen. De fikk toppkarakterer av kritikerne for sin forrige plate. Likevel har komponisten ikke prestasjonsangst før nylanseringen av Death Smert. Ja, det var dumt det kanskje. Så, nei da, jeg tenker ikke så mye på det, kritikerne. Det er vel få som er enige med verken når de er positive eller negative. Og som regel er vi vel hardere kritikere med oss selv. Så det er ikke så... Og det er ikke sånn musikk som er så avhengig av det, sånn i forhold til salgstall og sånt også. Så det er fordelen med å holde på litt i de smalere stier. Så det er ikke så farlig sånn sett, for alt ærlig, hva de skriver.